Du har hørt den. Skal sende det over til Bjørn og be han legge det ut på Facebook. Alle står og filmer. Ta bilde. Hør så jævlig Bautrustoff. Ok. Nei, ikke enda. Sava, se da! Jeg skal gjemme seg at de har full revers på. Det går rett i fjellet. Du gir ving på forover, da. Nå driver han i revers. Johannes sa jeg. Så er forskjell på propellstrøm. Ja, men... Film når han kjører inn i Holmen der. Det får faen ikke lov til å gå ut, så ikke Danmark durper. Jeg stikker opp der fly. Skal dere se for noe i år, da? Nei. Det er sur det. Nei, for denne. Det står han før og sier her, så Aspen. Så nærme der i går også. Nei, hva har du? Vet du hva de brukte nå for noe for å få hekken over? Bautrusten. Nei. De brukte det som kalles propelleffekt. Propellen drar båten til ei side. Ja, for propellen drar båten til ei side hele tiden. Det visste ikke du. Det visste Det var jeg derfor... Jeg har fanken med større båt enn du sikkert har. Kanskje du har båt? Du, Hansen har større båt enn meg. Jeg sjekker det. Du, han har NSB region, så da. Ja. Er det din båt eller din Ja, far det sin? er min båt. Ok. Jeg har bevis på det. Jeg har bevis på det i Norge. Og det er grått hår der. Jeg vet ikke hva det er. Ja, det er Aspen har tog, han NSB region. Jeg tror jeg har 50 fot med båt. Sammen. Ja, men Til sammen. største båten din da? Ja, fy faen, du må jo ta deg et språkkurs. Du burde jo egentlig gått på allmenn og fått litt sånn språkopplæring. Må ikke være sinna for når du er vestlending. Du er vestlending. Hører seg ut som han der. Han som skal feire på jula. Han eller han? Hvem var det? Han skal ha juleferie. Det er først... Tok du den? Du er fra Egersund, eller noe? Sunna på det. Ja. Opprinnelig fra Stavanger. Ja. Men det sier jo jeg har sagt. Det er grunn for at du kaller deg Vestland. Uff, faen. Jeg spør på hva som andre klasse ulike av oss. Eller andre klasse like er det annerledes. Det gjør det bare hiva i løpet. Så det har jeg gøy med det. Fin! Jeg springer for det, jeg får det første.
Nei.